Det beste man kan si om Stavanger at det hverken snø eller regnvær. Men det iskaldt. Det bare minus 5 grader. Oi, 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 så kaldt. Går det an å leve under sånne forhold? Det ikke sånn det skal være i Stavanger. Stavanger best i solskinn. If you don't have any art, you're pretty much lost.